Jeg har snakket med Cecilie Hoksmark, som blant annet primus motor bak prosjektet Åpenhet. I boken sin om barnløshet forteller hun om hvordan hun brukte 10 verdifulle år på å forsøke å få barn. Jeg traff Cecilie for flere år siden, og da jobbet hun med å starte opp en podcast som skulle handle om barnløshet. Og den podcasten, den har hun virkelig fått fart på. Der er det utrolig mange interessante gjester, og det handler ikke bare om det å være ufrivillig barnløs, men det handler også mye om det å skape mening i livet. Cecilie, hun har altså en periode i livet sitt forsøkt å få barn uten å lykkes, og det er forbundet med en stor sorg for henne. Men i stedet for å gå til grunne eller grave seg ned, så har hun virkelig brukt denne erfaringen på å undersøke hva gjør egentlig mennesker for å skape mening i livet sitt. Og da fant hun vel ut at barn er ikke den eneste veien til et godt og meningsfullt liv. Men med et ønske om å være som andre og leve opp til forventningene fra samfunnet og til seg selv, så har hun hatt ganske mange år hvor hun har strevd etter noe som hun til slutt måtte oppgi. Det er mange forventninger i livet som ikke innfris. Cecilie sleit altså med en komplisert blanding av sorg og håpløshet i lang tid før hun innså at det finnes andre veier til et godt og meningsfullt liv enn barn og reproduksjon.